fire. I come back. I still reconnect her. Hvor bomben han main? En mid. Åh, fuck, åh, fuck. Han pusher på haven, han pusher på haven, mid. Jeg siste highway, jeg siste highway. Du er 20 sekund. Men du må ta han. Du må drepe han, du må drepe han, du må drepe han. Oh shit. You will cry like babies before you die. No, my plan is to